Hei, hei! Jeg ser ofte at andre legger ut sånne videoer her, og da begynner de ofte sånn 2 uker før de skal reise. Jeg reiser i dag, så jeg er sent ute som vanlig. Men vi får bare begynne. Det første jeg skal ha med meg er den kjolen her. Den er dritfin. Ja, herregud, det er så trang. Rommet mitt ser jo helt bomba ut. Ja, en kjole til. Det er... Den er sånn lang og grå. Ja, kjør. Denne. Og den skal jeg ha med fordi jeg har den og den også, så jeg og Celine og Marielle har en hver ekte skål. Denne, jeg elsker den. Jeg synes den er så fin. Den har en fin farge. Så... Skal jeg ha med den her? Det er jo samme farge, så jeg synes den også er dritfin. Og så skal jeg ha med den. Det var toppene faktisk, jeg tror aldri det har skjedd før at jeg har hatt med meg så få topper. Jeg vet ikke om det er få for andre eller om det bare er meg, men jeg pleier i hvert fall å ha meg mye flere enn det. Og da kan vi gå over på kjørt. Da har jeg med meg det her. Det synes jeg er dritfint. Vet ikke om jeg bruker det aldri, jeg tror aldri jeg har brukt det. Et Ola-skjørt til. Det har jeg arvet fra mamma faktisk. Det har lavt liv, jeg tror det er den eneste tingen jeg eier med lavt liv. Men jeg synes faktisk at det var dritfint, så jeg tar med det også. Og så tok jeg med et vanlig grått skjørt, eller så kjøpte jeg et nytt skjørt i går. Jeg har med det, jeg tror det er det nye favorittskjørtet mitt. For det er fint, og det er chill samtidig, og jeg klarer ikke å bruke ting som bare er fint og ikke chill. Da har jeg det på kanskje en halvtime, og så tar jeg det fint. Skal jeg ha med den? Det er favorittskjorten min, tror jeg. Ja. Den burde vært flaska. Men ja, jeg får gjøre det med en gang jeg kommer fram. Fordi jeg er litt drikke. Jeg har ikke tid til det, mamma. Reise med den nå. Og så tar jeg med den som jeg fikk av lillesøsteren min fra USA. Jeg synes at den er dritfin, og jeg var litt usikker på om jeg skulle ta den med, fordi at jeg synes at den er så fin at jeg er redd for at den skal bli ødelagt. Så har jeg med noen bikiner, solkremer. Jeg kjøpte de i går, det var 3 for 2. Egentlig så trengte jeg sånn aftersun og en ny solfaktor 15. Hva skulle jeg si nå? Jo. Jeg trengte det. Faen, nå stuker jeg, ass. Jo, jeg trengte en ny 15. Fordi jeg... Nå holdt jeg på å glemme det. Jeg har en ny 50. Det må jeg ha med, fordi...
skuldrene mine, de tåler ikke en dritt. Så derfor så trengte jeg en... Nei, nå... Jeg gjorde jo ikke det. Det var jo 15 jeg trengte. Jeg skjønner ikke. Jeg trengte aftersun. Jo, jeg skulle få en 30 av mamma. Så derfor så trengte jeg en 15 og en aftersun. Og så var det 3 for 2. Herregud, dere bryr dere sikkert ikke om det her. Men jo, så var det 3 for 2. Og da tok jeg med meg den her. Egentlig bare fordi jeg syntes at den så kul ut. Så tok jeg med den. Nå har jeg bablet lenge om solkremer, så er det mye. Og så skal jeg ha med boka mi. Den leser jeg i hver gang jeg er ute og reiser, og det er bare da. Og så pass. Så kommer jeg til sminka. Og jeg hater det her, fordi jeg vet aldri hvilke sminke jeg skal ha med meg. For jeg vil helst ha med meg alt jeg har. Men jeg kan jo seriøst ikke det, når jeg har så mye. Så ja, da har jeg tatt med primeren min. Den foundation, den kjøpte jeg her om dagen, og jeg synes at den var... Den er veldig god. Jeg synes at ansiktet ble litt klissete. Men... Jeg skal ha med det her. Og det er seriøst... Det beste jeg har prøvd noen gang, tror jeg. Det mattet ned huden helt. Det var ikke som å ta på sminke engang. Den er sykt bra. Jeg klarte ikke å bestemme meg for blush. Seriøst, de fargene her er veldig like. Hvorfor tar jeg med begge? Jeg tar med begge. Jeg fikk alt ned i denne her. Det gjør jeg hver gang, fordi jeg kan ikke ha meg mer enn det her, fordi det veier jo så mye, og jeg får overvekt, og jeg kan ikke ha meg all sminka jeg vil, så jeg må bare velge. Og så skal jeg ha meg, ja, kamera og Mac'en. Jo, og så skal jeg ha meg han. Ja, jeg skal forresten reise til denne her. Jeg kjøpte den i går. Så det blir dritt skjelt. Jeg skjønner ikke hvorfor folk har på seg fine klær på fly og sånn. Fordi det er jo sykt ubehagelig når man skal fly. Ja. Det er vel ikke så mange ikke-kleine måter å si ha det på. Så ha det.